Hallo. Hvem er du? Jeg er Toivo. Toivo Tyterissen. Hvorfor vil du være med i revyen, og hva synes du er det beste med den? Grunnen til at jeg ville være med i revyen i fjor, hovedgrunnen til at jeg startet med revy. Det var egentlig best fordi jeg trengte et samtaleemne med en jente jeg snakket med på den tiden. Jeg gikk på YouTube og søkte how to make conversation with girl. Det som sto da var at man skulle gjøre seg selv interessant. Så da var jeg sånn, ok, da søker jeg da. Og så gikk det fint, og så kom jeg med, og så gikk jo det til helvete da. Fikk jo ikke noen god samtale fra før, men så fant jeg på en måte at revy var noe morsommere enn bare det da. Og så fant jeg glede i revy og teater. Og den oppmerksomheten man får fra publikum når du står på scenen, det er kjempe... Det er noe helt... Det er noe du ikke opplever til vanlig. Og det er noe som er virkelig verdt å jobbe for da. Hvem er kjendiskurset ditt? Kjendiscrushet mitt? Wow. Jeg må si at kjendiscrushet mitt... Jeg har egentlig liksom noen kjendiscrush. Jeg følger ikke så mye med, men når jeg var liten... Jeg husker at jeg var ekstremt forelsket i Selena Gomez. Og så husker jeg hun kom ut med en sånn singel, sånn låt. Der hun sto bak sånn glitteren og sier den der... It's magic, you know. Og da husker jeg satt der sånn 10-åring og bare... Ja, det er den kjendiskurs. Det er den nærmeste jeg klarer å tenke meg kjendiskurs. Hva er din guilty pleasure? Guilty pleasure min, det kan... Jo, når jeg spyr, så spyr jeg ofte mye bedre hvis jeg hører på dårlig popmusikk. Og jeg er ofte, vanligvis så er jeg veldig, altså jeg liker å høre på god musikk. Men for en eller annen rar grunn, så bare spyr jeg så mye bedre når jeg er full, når jeg hører på popmusikk. Så hvis du ser meg spy, så har jeg enten mobilen min sånn, med Katy Perry ofte mest. Egentlig Fireworks av Katy Perry, det er den beste. På repeat. Altså spyr jeg da, og da spyr jeg mye bedre, og da får jeg alt ut på halvparten av tiden. Så kan jeg gå tilbake og drikke mer og feste. Så det er drit, det funker superfett. Annen guilty pleasure tror jeg kan være kanskje makrelltomat. For det er sånne ting som folk ikke liker innrømme at de egentlig liker. Men jeg elsker makrelltomat. Hva irriterer deg mest? Irriterer meg mest? Oi, det er folk som... Eller ikke... Jo, det som irriterer meg mest er når folk ikke klarer å slappe av. Og med det så mener jeg mennesker som ikke klarer den å slutte å jage seg selv opp og jage stemningen opp. Mangler den følelses, kjenne på stemningen da, og vite nå skal vi, sånn er det rolig, eller nå er det bra. Andre irriterende ting, som kanskje er litt lettere. Jeg synes klokker som går feil, ofte er veldig irriterende. Hva er en ting du må gjøre før du dør? Oi. Det er kanskje litt sånn, bucket list min, sånn. Men jeg må bli fallskjerm. Hoppe i stritt. Når de dør, eller holder på å dø, så går livet i en sånn, hva heter det? Reprise i en revy. Har du en favorittquote eller et budskap du vil fortelle oss? Ja. Du får ikke okselår av å tråkke i første gir.